Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Og i denne episoden her så har vi fått med en dude som jeg har faktisk gledet meg til lenge å ha med på podcasten. Jeg har egentlig tenkt at han hadde vært fet å ha med lenge før jeg pratet med han om å bli med på podcasten også, for å være helt ærlig. For det her er en av de få rapperne som på en måte jeg kan på en merkelig måte relatere til, selv om jeg har blitt alt for gammel for dagens unge hiphopere som lager musikk nå. Veldig mye av dette her som blir laget av norsk hiphop i dag, det bare funker ikke for meg med all autotunen og alle de catchy greiene som på en måte blir laget av dagens ungdom i dag, og det er jo selvfølgelig for at jeg er alt for gammel. Men så kommer det innimellom en rapper som treffer midt i blinken på hvordan min musikksmak er, og det har denne rapperen her, som er med i dagens episode, gjort. Og før jeg avslører hvem det er, så skal jeg gå rett og slett inn på musikkvideoen hans. Og så, dere som er på YouTube nå, dere har vel kanskje allerede sett hvem det er. Men det er også Norges feteste video noensinne, uten tvil. For her er Donny Mula med Wallahi. Starte problemer, voilà, vi skal gi dem problemer. Vi vil ikke ha noen problemer, men vil vi starte problemer, voilà, vi skal gi dem problemer. Vi vil ikke ha noen problemer, men vil vi starte problemer. Voilà, vi getter dem. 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 Yes, og der bare dro jeg inn et lite klipp fra Wallahi musikkvideoen, og som dere så, det smeller godt med gønsa der, og det har jo, vi skal snakke litt om det etterpå også med Donny, for det, den musikkvideoen der gjorde at det ble flere store møter i Sandefjord med politietaten og kommunen og politikere og alt som var, måtte inn og prøve å få kontroll på situasjonen. For ikke bare var det litt guns og litt av forskjellige ting på videoen, pitbuller og Ferrarier og alt som er, men i tillegg så er det en låt som ble super mye lastet ned og spilt over hele Norge. Jeg vil påstå at dette her var årets låt det året den kom, uten tvil liksom, og det er en låt som jeg ta meg på fersken i å rulle rundt og høre på alt for høyt rundt i Sandefjord og Oslos gater enda, liksom, selv om det er noen år siden. Sånn er det egentlig med alt Donny Mula slipper. Jeg er superfan. Han er helt klart en av mine favorittrappere i Norge akkurat nå. Og jeg vil jo gå så langt som å si at det er en av de som jeg har spilt mest de siste 2-3 årene av norske artister. Altså. Så det er dritfett å få Donny med på podcasten. Ikke bare lager han fet musikk, men han er en real dude også. Han er på en måte, han kan leve litt opp til det han rapper om. Og så som i gamle dager da, for å bare ta en liten story fra når jeg vokste opp, så var det sånn, vi lagde jo hiphop, vi og Warlocks på den tiden lagde ganske fet hiphop. Jørg 1 fra Tungtvann lagde ganske fet hiphop. Men ingen av oss hadde på en måte lov til å snakke om at vi skjøt noen eller at vi hadde våpen, på grunn av at på den tiden så var det ingen som egentlig hadde våpen eller skjøt noen av rapperne på den tiden. Og jeg sier ikke at Donny liksom flyr rundt og skyter folk eller noe sånt, men bare for å liksom forklare litt hvor landet ligger da, så er det folk i crew hans som sitter innenfor drap akkurat nå. Og da skal ikke jeg grave og rote noe mer rundt i det, men det viser jo det at når den nærmeste kompisen din sitter for drap, så skjønner du at du har vært ute en vinternatt før også. Så til alle dere som liksom tviler der ute, så er det real shit liksom. Jeg har ører og øyne i Sandefjord, jeg vet hva som beveger seg rundt på gatene, og dette her er en kar som du burde egentlig ikke kødde med gutta, for å si sånn. Men vi skal dypere inn i alt sånne ting og tang som det etterpå. Musikk, vi skal litt inn på noen gamle war stories antageligvis. Høre litt hva som beveger seg i verden til Donny om dagen, og han har jo musikk som kommer nå rett rundt hjørnet også. En tape som er ute snart, og vi har vært så heldige også at vi skal få lov å få en liten smakebit, en exclusive fra en låt der med Johnny Onkel P, som vi skal spille her i løpet av podcasten. Så det er bare å følge med videre. Men før jeg drar inn Donny på podcasten, så er det et par mennesker vi bare må nevne kjapt, som er med og hjelper oss å drifte podcasten.
Og førstemann ut da, til rockemelodien, det er ukens Patreon. Og ukens Patreon denne uka er Robin Øverland. Han måtte få en sånn lyd egentlig, for han er en legende, og spesielt denne uka her, hvor han er ukens Patreon for Mannegruppa Ottar Podcast. Jeg prøvde å snoke liksom på Facebook for å se om jeg kunne finne noen bilder av Robin Øverland, siden han er en legende og fortjener all creds jeg kan få denne uka her. Men jeg fant ingenting, så jeg får bare finne på sånn cirka hvordan han ser ut i mitt eget hue. Han må jo være en sjef, siden han er en Patreon for Mannegruppa Ottar. Og vi er supertakknemlige for Robin og alle dere andre Patreons der ute som er med å støtte oss. Og hvis du som hører på nå kunne tenkt deg å støtte oss sånn at vi kan fortsette å lage sånne podcast-episoder som den du hører på nå, så går du på patreon.com/mannegruppa8r. Jeg gjentar patreon.com/mannegruppa8r. Inn på den siten så finner du litt sånn der behind the scenes material, litt videoklipp fra podcast-innspillingen og så videre. Så rett og slett gå inn der og gi til det svir, som vi, eller gi så det svir, pleier vi å si. Utenom det så er vi sponset av vår mannegruppe Adventer, og han er jo egentlig spesialisert på å hjelpe boligkjøpere som oppdager feil og mangler ved boligene sine. Det kan jo være tvister mot selgere, forsikringsselskap, takstmenn, meglere, håndverkere og så videre. Og du kan bruke Andreas Møller selv om du har kjøpt boligkjøperforsikring, for du kan velge selv hvem advokat du skal ha når du har kjøpt en sånn forsikring. Det er selvfølgelig lurt å ha når du kjøper og selger en bolig, for at plutselig så er det 300 000 i vannskader i kåken din, og uten en bra advokat da, så kan det bli vanskelig å få igjen det. Og da anbefaler vi gutta på Andreas Møller sitt advokatfirma, som heter advokatfirma Møller. Ikke bare har de jobbet med boliger også, de har hjulpet Aron Jansen også veldig mye når han har flytt rundt i Norge og blitt arrestert, så har ofte Andreas Møller klart å få han ut. Jeg også har jo noen rettssaker og noen avhør inne på Sandefjord politikammer innimellom på grunn av mannegruppa. Hvem er som klarer å liksom komme inn i politiets søkelys på grunn av Facebook-gruppe? Jeg er vel den eneste i Norge som jeg tror har sittet i avhør på grunn av det, men wow. Ja, det er bra å jobbe av meg selv, og Andreas Møller da, har jo selvfølgelig kommet med masse tips og triks til hvordan jeg skal snike meg unna. Vi har også en rettssak gående mot Facebook i disse tider. Først i Norge til å gjøre det. Det kan bli dyrt. Andreas Møller også hjelper meg med noen tips og triks der også, for at jeg skal komme unna dette billigst mulig og så prøve å vinne. Nå er ikke det advokaten min, men hvem advokaten min i Facebook-saken er, kommer senere i en episode med advokaten min der. Så vi er litt involvert i loven innimellom vi også. Vi er involvert i tatueringer. True Love i Hønefoss, en liten time unna Oslo. Der ligger Norges feteste tattoo-studio, hvor broderen jobber blant annet. Steffen, Christer, alle de andre der, de er dødsfete og veldig flinke til å lage fete tatueringer. Alt jeg har av tattoos er omtrent derfra, og jeg anbefaler deg bare å sette deg på en buss, dra bort til Hønefoss, få deg en feit kebab og en tatuering, og da er livet mye bedre etterpå. Og så i tillegg til det, til alle dere der ute som rapper med finlandshetter, gameon.no, de har de feteste finlandshettene, gass- og luftvåpen har dem, kniver har dem, masse guns, som er sånne PCP-guns. Det er ikke skarplada våpen, men det er luftvåpen. Men alle nå, når de hører luftvåpen, så tenker de sånn, ja, luftvåpen, ja, det er for noen tapere, liksom. Men det ene våpenet jeg har, for eksempel, fra Game On, det skyter 357 meter i sekundet. Det gjør jævlig vondt. Ja, for å si det sånn, hvis du får den tett på hodet, så dør du, liksom. Jeg så en kar i Polen skyte en gris med det våpenet, og den der var, liksom, og den har mye tjukere hodet enn et menneske. Ikke spør meg hva jeg søkte på. Men i hvert fall, det er, jeg sier ikke at dere skal gå rundt og skyte griser med våpenet fra Game On, for at da er jo ingen som gidder å gå inn der, men hvis du skal skyte på blink, så får du i hvert fall et våpen som er kraftig nok til å avlive en gris, og det er litt ordentlig å vite at du kan forsvare deg med det. Jeg liker at du bruker akkurat gris som jeg blæste griser, det er liksom next level shit i forhold til blink da. For blink er så jævla 2019, liksom. Ja, så er det jo dobbelt betydning på det også. Jeg prøvde å holde den litt sånn on the low, men du skjønte den. Men i hvert fall, hvis du bruker kodeordet OTTAR0223, så får du 15% avslag i nettbutikken deres. Vi har også sponset av My Alter Ego Store, som har skreddersydd en superfed dress til meg når jeg skal inn i retten snart.
den får dere se sikkert i avisene antageligvis. Jeg håper avisene, det er førstemann som saksøker Facebook i Norge, og vi har også planer om å bli førstemann til å slå Facebook i rettsaken, eller i rettssalen heter det vel på norsk. Og da tror jeg vi har kommet gjennom alle ukens sponsorer, så da skal dere få høre introen, og så skal vi ta en liten prat med Doni Mula. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Mørke skyer, de følger meg overalt. Hver gang jeg er under et hjørne, så popper slangene fram. Så popper hammerne fram, bang, bang, der forsvant han. Ja, livet det går sin gang, to haps og en dram. Mest sannsynlig jeg trenger noe sterkt for å svelge all svike. Putter livet mitt i mine raps, spytter dritten ufiltrert. Ja, der fikk vi se litt grann mer av videoen til Doni igjen. Etter den der videoen her slapp Doni, ble det mye gjenkjennelser og sånt på gata på deg, eller? Ja, ble det. Og takk for en fin introduksjon, forresten. Jeg håper jeg ikke dro for hardt på. Nei. Men nå prøver vi å... Når folk ser oss nå, så vil vi at de skal komme bort og bare approach oss på en hyggelig måte, fordi ja. Nå er det all about positivity. Ja, det er bra å høre det, for nå etter sånn som var det Wallahi som snudde for deg og gjorde at du gikk på en måte fra å være Redon fra Sandefjord til å være Doni, som hele Norge visste hvem var, eller blowa du på en måte før det, føler du? Doni kallenavn, eller tenker du på... Nei, jeg tenker på sånn som du har jo vært igjennom mange navn i rapkarrieren din. Ja. Men sånn som Doni Mula nå er jo helt klart det du er mest kjent for. Ja, det var jo når jeg begynte, når jeg satt i Nederland og begynte å skrive på norsk der. Mm. Og så tenkte jeg bare, jeg heter Redon Mulai. Doni Mulai, det er ikke så langt fra hverandre. Nei, det er ikke det. Så, ja, det var når jeg sonet i Nederland, jeg tok den avgjørelsen der også. Faen, men du måtte sone i Nederland, liksom? Ble du tatt i Nederland for et eller annet? Nei, det var jo den der geniale ideen til å være FRP, som de mente det ikke var nok fengselsplasser i Norge, så de leide et fengsel i Norgerhaven i Nederland. Faen, det visste jeg ikke at vi gjorde en gang i Norge. Så jeg satt der nesten fra det åpnet til det stengte. Tre år, sa jeg. Ja, faen, det er sykt, altså. Ja, det er helt rett. Jeg visste ikke at det hadde blitt gjort en gang. Jeg satt der med Boogie, Ove og mange av gutta, altså, faktisk. Ja. Ja, men det er litt ordentlig så lenge det er i hvert fall folk du vet hvem er i samme greia da. Pluss nederlenderne forhold til betjentene her i Norge, de er litt mer under i kantene. Her i Norge så bare venter de på å skrive en rapport på et eller annet, så der var de mer... Hvis de kunne ta en prat og unngå å skrive rapporten, så gjorde de heller det. Mhm. Men var det sånn at de pratet engelsk og sånn i vaktene der, eller? Ja, det var den slitne nederlandske engelsken. Jeg har sett på en del av de kampsportgutta, det er mange bra utøvere fra Nederland. Alle de har like fucka sånn aksang, men vi nordmenn har jo ikke noe særlig bedre bestandig. Nei, det er ikke noe skryt av det mer. Men du har vel kanskje hakket bedre uttale enn meg, i hvert fall. Jeg har hørt deg på engelsk før når du kalte deg for Redon og kjørte på. Men jeg tenker på hvilket årstall var det du switcha hete norsk og... Hvorfor er det du gjorde det egentlig? Når er det her var da? Jeg satt sammen med Lasse faktisk i Larvik. Mm. Og så, jeg tror det var i 2013 eller noe. Og så fikk jeg, vi gikk på skole inne der. Så fikk jeg i norsk eksamen, hvis jeg ikke tar feil. Ja, og skrive en tekst på norsk. Og jeg sa til læreren, jeg kranglet med en drit lenge, jeg bare, jeg rapper ikke på norsk, man. Mm. Og han bare, prøv,
Og så prøvde jeg, og så fikk jeg, jeg tror jeg fikk 4+ eller 5 eller noe. Og så lot jeg det ligge litt grann. Gikk det noen år. Når jeg kom til Nederland, så en natt så skrev jeg noe jeg synes hørtes fett ut på cella mi. Og nabocella mi, Boogie satt på nabocella mi, så jeg sa til han, jeg banket på veggen og sa, i morgen jeg skal spytte noe for deg på norsk. Han bare, på norsk? Glem det, ja. Han likte ikke det. I hvert fall så spytta jeg det, og han fucka med det skikkelig. Han digga det. Og så rappa jeg det egentlig for de fleste norske som satt der, og bare... Ja, folk følte det liksom. Ja. Ikke bare folk som hører på rap, alle liksom. Mm. Bare for å se reaksjonen til folk, og så så jeg at, ok, jeg har noe her. Så sa jeg at Nederland fengselet ble lagt ned for nordmenn, så ble jeg sendt til Skien siste månedene. Og da sa jeg til alle gutta som var der, Trond Einar blant annet, sånn, han har vært på podcasten, han også. Ja, han vet det godt. Jeg sa jeg bare, innen 6 måneder så kommer jeg til å være på radio, mann. Jeg kommer til å være, navnet mitt kommer til å være overalt. Så ja, jeg fikk det. Og jeg sier det i år også, at i år jeg kommer til å ta helt av med musikken, både på norsk, engelsk, albansk. Så. Ja, faen, du har noe på albansk også. Jeg så jo, du hadde en musikkvideo som var også ganske heftig. Hva er det låtetitteren på den varen da? Megalodoni. Har jeg ikke den her også? Skal vi se, jo, jeg har den her, jeg skal dra den opp med en gang. Når vi først snakker om en track, så synes jeg det er kult at gutta som hører på, det er ikke alle som har hørt alt, og spesielt i mannegruppa hvor det ikke er så mange hiphopheads, som for eksempel på YLTV-podcaster og sånn, så er det sånn at det går litt over, når vi snakker om en ting, så vet ikke folk hva vi snakker om, så jeg tenker vi drar inn, så satser vi på at copyright-greiene ikke eier oss på den, men her får dere i hvert fall en liten smakebit av Megalodoni. Den er på albansk, er den ikke det? Jo, den er på albansk. Spilt inn i Albania? Ja. Spilt inn i studioet mitt der. Stemmer. Ja, de er jo helt rått. Du har eget studio der nede også, ikke sant? Ja. Så jævla fett. Hva spiller den her? Skal vi prate mer om den etterpå? Ja. I want the whole fucking thing. Show me lee, korka me du, me peshka chen. Fuck a piece, I want the whole fucking thing. Show me lee, korka me du, me peshka chen. Fuck a piece, I want the whole fucking thing. Show me lee, korka me du, me peshka chen. Fuck a piece, I want the whole fucking thing. Show me lee, korka me du, me peshka chen. Kush dëm beef, e kam një piece. Nuk flas për poqe, flas për noshe. Nëse t'kam vlo, I got your back. A pote, spote, flas për roste reale. Bitch boy, ti pëkqysh të shumë filma. Map top, 30 guns, fëm drenica. Qito doke vetja toni, unë t'a gjoj do Elvira. Mushi hun me dy bira. Fish scale, pushkel gjen si salmoni. Milioni, mas milioni. Bitch, destinacioni, doni. A chase that mona. Den der også, ass. Takk. Jeg skjønner jo selvfølgelig ingenting av hva du sier. Det går jo det samme som norsk, egentlig. Ja. Hvordan er det der har blitt ned, eller hva heter det? Tatt imot. Mottatt, hva er ordet jeg skulle ha? Jeg skulle prøve å høre spennende. Vi kødder med det her i Kosovo, at det er liksom 1 million innbyggere og 2 million artister, så... Jeg vet ikke, det har blitt tatt imot godt i fylket mitt, og av de som har hørt det andre steder, men det er ikke noe sånn her, jeg blowet ikke opp der borte på grunn av det. Nei. Det er ikke noe sånn, men du hører jo, selv om du ikke skjønner hva jeg sier, så hører du at det der ikke er akkurat, jeg har ikke siktet på liksom noen radiolåter. Nei. Men det er jo akkurat det som gjør at jeg har det her i dag. Jeg kunne hatt Erik og Chris, og jeg kunne hatt alle de. Nå dro jeg noe som er 10 år siden jeg var relevante, selvfølgelig, for jeg kan jo ingenting om de nye gutta. Men av de som lager musikk nå, så er det jo du, blant annet, Lars Ivelli, lager jævla mye fete greier. Belisio.
Belize også. Mange av de der Kristiansand-gutta leverer ganske heftig. Han der lille Glenn også er ganske fet, faktisk. Benji synes jeg er en av de råeste av de yngre. Ja, ja. Han der unge Beirut også er vel sørlending, er det ikke det? Jo. Ja, han den low-key-låta er faktisk jævla fet, da. Jeg har en låt med han og Lars. Det stemmer det. Den også er faktisk jævla fet. Da legger han et ganske kult vers han. Det gjør selvfølgelig du og Lars. Dere leverer jo selvfølgelig så å si hver eneste gang best på track, liksom. Ja, meg og Lars i studio, det er sånn, vi prøver å drepe hverandre, liksom. Det er kult å se han er blitt TV-stjerne nå, da. Ja, det er heftig som faen. Shoutout til Lars, altså. Ja. Vestfold making moves. Jeg snakket så vidt med en på Instagram om å bli med på podd, så Lars, hvis du hører på, så åpen invitasjon her, altså, Lars Ivelli. Ja, men Lars og Palme burde komme. Ja, de burde komme på likt. Er de tvillinger, eller bare brødre? Nei, de er bare brødre. Fan, de er like, altså. Palme er eldre. Palme er storebror, liksom. Ja, for han har, når vi snakker om Palme, han har vel produsert mye av det som du gir ut av musikk? Han produserte hele Mola Palme, mye annet også. Men han er jo ikke bare produsent, han er jo egentlig en helt rå rapper. Han er hook-game, han er på et annet nivå. Så han er egentlig hele pakka. Jeg har mast på han siden jeg begynte å fucke med han, liksom, om at bro, du må rappe mer. Ja, for han er litt sånn studio-cat, han også, som meg, er det ikke det? Bare at i tillegg så rapper han og lager beats og egentlig gjør hele shitten, liksom. Ja. Kult å høre shoutout til han også. Han har egentlig ikke hatt noe med å gjøre, men jeg følger med fra sidelinja. Vi gamle gutta gjør det på det alt heftig. Som foregår nå, ikke sant? Det er heftig. Så shoutout til alle dere gutta der. Men hvem andre, er det noen i Sandefjord bortsett fra deg nå som leverer hardt om dagen, eller? Han der bak der, han er det bare å merke seg navnet til. Hva er han kaller seg? Miro. Miro, ja. Miro San Siro. Miro Chiro. Har du sett Gomorra? Ja. Miro Chiro. Jeg så den på kino i England en gang. Nei, ikke filmen, serien. Åja, nei, den har jeg ikke sett. Er det bra? Du må se den på HBO. Om den er bra, er det gøy. Jeg henger etter alle på jobben og sånn, bare du ser bare på sånn søppel. Men det er sånn, når du blir samboer, så må du liksom, du må ha husfred, hvis du skjønner jeg med det. Jeg har sett på, dame har fått meg til å se på mye bullshit. Og ja, når vi snakker om liksom family-greier, du har blitt pappa også, det. Ja. Gratulerer forresten. Ja, tusen takk. Hvordan er pappalivet? Ja, det er helt jævlig. Det er dritbra. Altså. Det var egentlig hva skal jeg si? Jeg trodde jeg hadde liksom en, nå høres det jævla klisjé ut og sånn, men jeg trodde at jeg hadde liksom en ordentlig mening med livet mitt, men nå handler det om han. Ja, jeg vet alt om det der. Jeg har tre av dem, ja. Det er alt. Du blir satt i siste rekke bestandig, da. Ja, så det er en av grunnen til at jeg har liksom, jeg prøver sakte men sikkert å gå litt mykere. Jeg holder fortsatt stilen min, men liksom litt mer personlige ting, litt mer ting som de fleste kan relatere til, liksom, fordi ting som er på nettet for alltid, så han kommer ut til å bli voksen en eller annen gang, og så er det ikke fett å se at faren har kjørt Wallahi og 25-stil hele veien, liksom. Nei, men det er jo noe man kan, jeg tenker sånn, alle har en fortid, og Ja, selvfølgelig, men det er bare, jeg også personlig vil jo utvikle meg som artist, og teste ut nye ting, så men er det sånn i livet ellers, er det sånn at du tenker, shit, nå må jeg i hvert fall ikke bli catchet for noe, for at da mister jeg kanskje 2 år av oppveksten til ungen, liksom? Ja, ass. Det er derfor jeg er i studio hele tiden, også. Når jeg ikke er med familien, liksom, så er jeg i studio, fordi, ja, politikk kommer ikke inn der, liksom, eller de har gjort det, men det skal mye til for å på en måte gjøre noe i studio som gjør at politiet i det hele tatt gidder, men,
Men når man snakker om sånn politi i forhold til hiphop og sånt, og i USA så er det jo noe de kaller liksom hiphop police, at de følger med på tekstene, at de, ja, hvis du sier feil ting, så ok, han der sa det, og tror du det er sånn at i Norge så følger de litt med på gutta når de... Ja, broren min ble stoppet, han ene broren min ble stoppet på ferja fra Strømstad til Sandefjord, Og så hadde han ene tolleren sagt, er ikke du broren til Donny Mula? Han bare, ja. Han bare, hva han sier på den der sangen? Han bare, det er på Walla jeg sier, fram og tilbake og over grensa, fucking Harry Tur, eller et eller annet. Og han hadde quota den linja der, da. Brutteren bare stod og så på, så selvfølgelig. Ja, det er jo smuglerrytta det der, da. Når de kom, jeg husker de kom... De kom hjem til meg fordi de hadde hva heter det, ransakningsordre på grunn av mistanke om våpen. Og mens de leita etter våpen, så var det, så det var bare fanspørsmål. De var fans, de der, ja. utenom han ene. Ja, han var litt hater, liksom. Ja. De andre var sånn, du så at de skulle ønske de var rappere i stedet. Ja. Det er jo kult at noen i tolletaten og politietaten og sånn, og er på en måte fans, da. Det, ja, sånn, jeg skulle ønske det var litt mer av det til tider. Ja. Men ja, faen, det er jo jævla fet greie det at du har blitt pappa og sånn, men gjør det at du på en måte jobber hardere, føler du, for at nå har du en til og at du må prøve å se og få noen penger inn her, liksom? Absolutt, ass. Alle sa jo at jeg jobbet alt for hardt før, men nå nei. Du fortalte jo liksom i sted at du, bare når du kom hit, så bare, jeg tror jeg fikk meldingen der 5 i natt eller noe sånt, og ja, faen, jeg er i studio, og du har vel ikke akkurat rekke å sove engang før du kom hit? Nei, og i går så, nei, hvordan er det det var? Foregår så var jeg på YLTV-intervju, kom tilbake i studio helt til nå. Ja, ikke sant? Så du har egentlig jobbet flere dager i strekk bare for å få ting ut, liksom? Jeg prøver å egentlig bare få ned så mye som mulig. Det er ikke sånn, når jeg spiller inn, hvis jeg har hele låta klar, liksom, og spiller den inn, så gidder jeg ikke å sitte og høre på den for mye, og bare begynner jeg på neste prosjekt. Det er noe annet hvis jeg skriver noe der og da, skjønner du? Men hvis jeg har det klart, da bare gønner jeg på med neste med en gang. Hvordan er det, når vi snakker om studiojobbing, altså, hvordan er det du egentlig jobber i studio? Er det sånn, har du en beat klar, og så, som du har et vers klart på, så kommer du inn og spiller inn, eller blir ting lagd i studio, eller hvordan er det du jobber da? Veldig forskjellig, altså. Ofte, jeg tror på grunn av at jeg har vært, at jeg er institusjonskid, og har sittet litt inne og sånn, så har jeg ikke hatt beats, ikke sant? Så jeg klarer å skrive fint uten noe beat. Ja. Og det er en fordel, synes jeg, på grunn av da klarer jeg å forme teksten min til de fleste beats. Jeg adder noen ord der, fjerner noen ord der, men jeg skriver jo til beats også, sånn som det, den tapen her, den mixtapen her, Samfunnsfiende nummer 1, den har jeg, utenom den sangen med Jon Jonkel P og PT, den har PT produsert. Resten av beatsa er det Morty som har produsert, men jeg har stått bak der og liksom, bro, kan du putte på den lyden, kan du putte på den lyden, kan du gjøre sånn, kan du gjøre sånn, så... Du er co-producer på mye av det, på en måte. Ja, jeg visste akkurat hva jeg ville rappe over, liksom. Så, ja. Når vi snakker om beats, sånn, bare for å putte litt creds på de forskjellige beats, sånn som Wallahi, hvem er som produserte denne? Mosem, ass. Mosem. Mosem er den produsenten jeg har fucka med lengst. Jeg tror han ga meg første beaten min da jeg var 13 eller noe sånt, ass. Ja. Fan, han har jeg ikke hørt om engang, men jeg skjønner at jeg må inn og begynne å se etter hva han har jobbet med. Men han, i det siste så har han ikke vært så aktiv, men han er plutselig sånn som bare slipper en Nagasaki-bombe på meg. Når du hørte den først, du må ha klikket litt selv når du hørte den. Ja, men for å være helt ærlig nå, hvis ikke det er på en konsert jeg skal ta han, så er jeg... dritt lei. Ja, jeg regnet med det, og det er sånn er det med alle som får en slags hit, vi kan jo nesten kalle det for en hit,
så blir det sånn at når du kommer på et sted, selv om du har lagd 4 album etter det, og selvfølgelig er kanskje mer fornøyd med det nye materialet enn den, ja, så spør alle etter den, liksom. Men det er jo på grunn av den, folk i Norge, du kan spille den, alle har hørt den, ja, ellers så har du gjemt deg under en stein, føler jeg da. Ja. Men du har jo sinnssykt mange nye fete tracks også. Jeg så du hadde en med Jørgen her om dagen også. Ja, den ga jeg ut. Den ga jeg ut i fjor. Mm-hmm. Ja, i fjor. Den der Palme som har produsert. Og så... Ja, jeg har egentlig... I fjor ga jeg egentlig ut bare singler, ass. Men er ikke det litt folk gjør om dagen, da? Gir ut singler i stedet for å... I gamle dager, når jeg vokste opp, så ga man 1 eller 2 singler, og så kom albumet. Men det virker som i dag, så er det dårlig å gi ut et album, på grunn av at du får ikke de tallene som du gjør på å gi ut 1 og 1. Jo, kanskje, men jeg skal... Det var ikke bevisst, liksom. Det var bare at livet kom litt i veien, altså, for jeg hadde tenkt å gi ut tape i fjor. Ja. Så, men i år så blir det tapes, singler, eper. Jeg kommer til å være overalt. Jeg gleder meg så faen. Jeg skal spille, vi har jo her fått lov av Donny å spille en låt fra nyeste tapen hans. Yes. Og da har jeg selvfølgelig veldig lyst til å spille den med Johnny og Onkel P. Da det er, for dere som vet, så er jo jeg gammel hiphopper jeg også. Back in the day så hadde jo jeg jo broren min Kim One, en relativt stor hit som heter Vi liker deg ikke med Johnny Onkel P. Det ble skikkelig sånn, den ble spilt et par ganger. Vi har ikke noe eksakte tall på den, men jeg husker jeg hadde en server, i gamle dager så var det ikke Spotify, da hadde du egen server. Jeg er så fint med tenner, ikke til å fucke med. Ja, onkelverset der er helt sjukt, liksom. Men i hvert fall, der er feit, ja, vi hadde gamet unlocked back then, liksom, og det er gøy å si at Johnny Onkel P har det enda, for de kommer jo opp på en måte med oss, da. Ja. Og det at du legger en fet track med dem er helt konge. Jeg skal... Ja, og de leverte for meg, ja, bra vers, ass. Ja, jeg må absolutt si det. De leverer jævla bra. Her kan dere egentlig høre resultatet, og dette her er en sånn litt eksklusiv shit på mannegruppa Ottar Podcast. Eksklusiv. Så det er bare å nyte. Vi skal i hvert fall spille 2 versene, og så skal vi prate litt mer om låta og tapen til Donny etterpå. Samfunnsfiende noe mer enn vi er public enemies. Fyrer opp en sigar og vi skåler med noe Hennessy. For vi er public enemies. For vi er public enemies. Hva er du glane på taper? Meg og Donny og Johnny går rundt i Sandefjords gater. Går på trynet noen ganger, alltid landa som katter. Samme faen, den vil alltid prøve å dra meg tilbake. Spør alle er du klar? Og mann er kapabel. Bare ikke ta med smør, kniv til kampen med sabel. Nei, dem griner og furter, dem står og tramper og klager. Og dem blir fucka av kontakta når dem handler noe varer. Stupid. Se oss bare gi en salut, før vi forsvinner i en sky av papirer og krutt. Nei, du snakker til meg sidelengst, nå gir du deg gutt. Før jeg kommer som en regissør og gir deg et kutt. Kutt. Samfunnsfiende noe mer enn vi er public enemies. Fyrer opp en sigar og vi skåler med noe Hennessy. For vi er public enemies. For vi er public enemies. Oppførsel notorisk, hap sin førstil historisk. Strappen på meg obligatorisk. Trykka noe godis ned i et blått pose B. Bli pappa som et blått pose B. Setter deg på plass, ja, kall det OCD. Donny, Johnny, Onkel P. Den YG sa på noe dumme ting. Har tunge stik, slager dumme spen. Kaster posekrem fra SFJ til Lilla Hammer. Vi er banditter på natten og gli forbi med min hammer. For det er fredag og hva som helst kan skje da. Ey, jeg sa gli forbi med min hammer. For det er fredag og hva som helst kan skje da. Samfunnsfiende noe mer enn vi er public enemies. Fyrer opp en sigar og vi skåler med noe Hennessy.
Er jævla strøken den låta der da, Donny. Takk oss, takk oss. Det jeg liksom tenker første som slår meg her, er at du spytter med liksom to karer da, som er veteraner i game og går for å være liksom kanskje to av de beste i Norge noen gang. Og du holder liksom forte, og du høres egentlig bedre ut enn dem til tider også, hvis du skjønner hva jeg mener. Så det er... Det er ja, men jeg måtte jo komme med i game, liksom. Det... Jeg liker at du drar liksom referansene fra låtene deres og sånn. Ja, det er ikke så mange som catcha i hvert fall det første fra Se og Hør. Jeg hørte Gli forbi, Fredag, Se og Hør. Ja, ja, ja. Se og Hør er... Ja, Se og Hør? Ja, ja, ja. Han begynner han ikke oppførsel notorisk, jo, oppmerksomhet notorisk. Stor... Obligatorisk. Obligatorisk. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Det er jo gammel onkel P-skiva fra ja, ja. Pass It. Og... Riktig, riktig, riktig. Shout out til alle Pass It-gutta. Hva faen skjedde med dem da? Ja, ja. Cast rapper enda. Ja, ja, ja. Shout out til han. Cast er så Laksel, faen. Vet jeg ikke, ass. Jeg snakker litt med Laksel på telefon. Ikke på telefon da, men på meldinger innimellom. Han er litt mer privat om det enn i gamle dager, men han er følger med på alt han også. Ja, heftig. Så vi driver og sender hverandre litt låter og sånn. Heftig. Vi er jo gamle gutter av hele gjengen, men det er kult å se Cast tilbake også da. Ja, ja, ja. Jeg ser han har lagd litt ting med Belizio og sånn, så... Ja, de to holder det gående. De hadde en jævla fet greie med noen musikkvideo, og han der Kenneth Enema, eller noe. Kenneth Eng... Kenema, er det det? Kenneth Pedersen? Jeg holdt på å si Kenneth Engebretsen. Det er han fra... Det er han fra Haugenstua. Ja, ja. Ja, Kenneth Engebretsen også er jævla fet. Alle vi har nevnt nå er rappere jeg føler hardt, liksom. Det er han... Det er elefanten i rommet. Ja, han, elefanten liksom. I rommet. Ja, ja, ja. Jeg digger det. Jeg spiller det for unga mine. De skjønner ingenting. Men de skjønner ikke greia, ikke sant? For de må ha litt sånn der pop-shablo-opplegg, liksom. Men jeg føler Kenneth Engebretsen... Tommy T-beats er bare pumper og, nei, jeg elsker det ja, ja. Husker du Jesse Jones forresten? Ja, ja, jeg husker han også var legende da altså, han og Kenneth Engbretsen er liksom på litt samme greia ja. Ingen av de som er sånn super avansert i teksten eller språket eller flowen, men det bare funker på Tommy T-beats liksom ja. Så kjære nei, jeg skal være ærlig, jeg var ung da jeg var kid da, men når Jesse Jones og de kom ut og jeg bare, jeg er det her gangster-rap, man? Ja, ja. Greit at du er gangster i videoen, men er det her rap, liksom? Ja. Jeg hatet på det, jeg skal være ærlig, liksom. Ja, ja. Men, ikke sant? Blir eldre, så skjønner du at alle prøver ikke på det samme, man. Nei, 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 nei. Nei, jeg vet ikke, sånn som han Jonas, da, Jesse Jones. Jeg husker liksom at når jeg vokste opp, han er like gammel som meg, han også. Så hadde jeg kompiser som var kompiser av han. Og jeg husker en gang så måtte han sitte for å stikke en politimann i halsen med kniv. Yeah. Da tenker jeg husker jeg hørte det, så bare tenkte jeg, å fy til helvete, det der er sånn jeg aldri hadde gjort. Ikke på mitt verste, så kunne jeg aldri tenkt nevner på. Nevner han ikke det på en sang da? Jeg husker ikke om han har nevnt det eller ikke, men det er sånn der, bare å gjøre det er ganske sjukt. Av alle du kan stikke, så stikker du en snut i halsen med kniv, liksom. Jeg liksom... tror han sier noe sånn som, jeg har litt klistgjerne på tekster, ikke sant? Ja. Nei, vent litt, jeg tror han sier, stakk en politi, stakk hjem, nei, jeg stakk til en venninne etter. Ja, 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 det stemmer det. Hvilken sang er det igjen da? Han er en legende han er også. Altså. Ja, han har noen, den der Tisjær-sangen hans, altså, den liker jeg. Ja, ja, ja. Nei, altså, jeg er sånn, både han og Kenneth, jeg føler at det er sånn som i forhold til tekstinnhold og sånn, så er det er jo kult det de snakker om og sånn, men de er ikke så avanserte så nei, mange. Nei, nei, men alle kan ikke være... Ja, alle kan alle ikke kan være ikke Cannabis være. Eller Eminem på rimeoppsettet på en måte, så og verden trenger de som på en måte har en slow flow, og de som kanskje nødvendigvis ikke har brukt 2 år på teksten. Det er også, alt er musikk, og alt er fett, og alt rapper. Og... Absolutt, absolutt. Så jeg fucker mer med det enn det autotune-opplegget som mange har i dag på en måte da. Ja, nå har det heldigvis roet seg litt grann ned på noen rappere da. Ja. Det virker som om folk, produsenter har mestret å bruke det uten å misbruke det på en måte. Ja, ja, for de bruker det litt i refreng der hvor det kan passe litt og sånn, men når det er en hel 16 liksom bare, ja, ja, du, jeg husker T-Pain begynte med det i gamle dager, altså det var kult et par tracks liksom, kanskje et par refrenger da, men så bare tok det helt av så begynte alle de der Future og dem har vel bare autotune på hele verset liksom ja, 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 ja.
Hva er det du tenker om, er det noen rapper i Norge du ikke liker, eller som du har liksom vært, som du har liksom tenkt hele tiden, faen det der fucker jeg ikke med, liksom? Eller bruker du ikke energi på de du... Ja, for å være helt ærlig, jeg skal ikke høre som noe rassøl eller noe, men jeg hører ikke egentlig på noen norsk rap. Jeg hører på unreleased shit som... Jeg spiller inn så jævla mye, så... Mm. Og så hvis Lars eller Palme sender meg et eller annet som liksom sjekker ut det her. Ja. Men... Nei, jeg har ikke noe... Jeg bruker ikke tid på... Nei, du sitter ikke og tråler nettet. Nei. Når vi er inne på det temaet der, hvem er det som inspirerer deg til å på en måte sette deg ned og bare, faen, det der var så fett at det her... Nå må jeg hjem og bare lage noe shit, liksom. Er det noen som får deg den stemningen der, eller? Forskjellige ting, altså. Det kan være alt fra... En rapper... som i 40, liksom. Ja, han hørte jeg på back in the days. Ja, og, men plutselig så han uttaler jo ord, og han har jo den slangen sin, han uttaler jo ordet veldig spesielt. Men det kan være plutselig et eller annet han sier som bare, oh shit, så bare skriver jeg en sick 16. Eller så kan det være at jeg har ikke noe sånn fast ting. Men det fengsel tvingte meg til å lære er at jeg trenger egentlig ikke det der. Jeg kan bare sette meg ned og skrive. Jeg fjerner, jeg skriver. Det kan være dritt. Helt til det kommer noe bra, liksom. Ja. Så, men når du skriver da, skriver du alt for mye, og så tar du vare på noe av det? Er det sånn du jobber da? Ja. Så ser jeg kanskje dagen etter, var det det der som var dritt, liksom? Ok, la meg se på det igjen. Det var et par feite linjer der som jeg faktisk kan gjøre noe med. Så blir de med i den ordentlige teksten. Jeg kjenner meg litt igjen fra det fra gamle dager da. Ja. Så for det må være, jeg føler at hvis det skal komme masse ut av huet, så må du bare la alt komme ut, og så heller sortere det etterpå på en måte. Ja. Men du har aldri lagd beats selv. Jeg hørte jo du nevnte at du liksom jobbet mellom produsenter. Du har ikke satt deg bak et dataprogram. Jeg har prøvd også, men jeg har ikke nerver til det. Ass. Nei. Ja, jeg har ikke nerver til det. Ass. Det er, jeg liker å liksom sitte der mens produsenten lager beaten og komme med tips og sånn, men jeg er ikke noe... Jeg har ikke nerver til det, altså. Jeg skulle ønske jeg hadde det, men... Jeg husker sånn Dr. Dre og sånn før, når han lagde masse beats, og så satt Eminem bare og så på i timesvis, og så plutselig så bare kom han med masse bra beats, han også. Det er sjukt egentlig hvordan det der har gått i arv blant noen folk, da. Ja. Ja, det er... Eminem, ja faen, han det glemmer egentlig folk. Han har jo produsert dritmye egentlig. Det var en periode han lagde alt for de OB Trice og alle de gutta rundt han, og veldig mange andre også da. Ja. Han kjøpte jo opp masse vokaler fra Tupac og ga ut et Tupac-album med bare Eminem-bits. Ja, det hatet jeg, ass. Ja, jeg var ikke fan av det selv, og det samme med Biggie da, når du tar Biggie-vers og... Ja, det der Biggie Do It, ja, det er fikk i helvete, ass. Nei, jeg synes jo Tupac og dem hadde sikkert ikke følt de beatsa heller da. Nei, det tror ikke jeg heller også. De er sterkt på. Ja, nei da. Eminem har jo vært en legende, men han har falt kanskje hakket av litt mer av Lasse nå de siste årene. Han burde vel kanskje hive inn håndkle. Ja, det er liksom, alle vet at han er helt rå til å rappe teknisk. Det er liksom, Nas sa det på Ether, Jay-Z, man, Eminem, murder you on your own shit. Ja. Så, alle vet hva han er, men ja, som du sier, det er kanskje på tide å bare kaste inn håndkle. Jeg synes seriøst det bare er mast å høre på, altså, for å være ærlig. Ja. Det er blitt det. Du hører feite linjer og sånn, sånn bare, det var fett, men der kanskje jeg bare har blitt drittlei stemmen hans, jeg vet ikke. Og måten han bruker den på, det er samme med Meek Mill, den der utestemmen til Meek Mill. Ja, han er veldig aldri variasjon da. Ja, han også, det er grunnen til at jeg nesten har sluttet å høre på han, liksom. Det er på grunn av, eller ikke nesten, jeg har sluttet å høre på Meek Mill, utenom den der introen til Dreams and Nightmares, eller hva den heter, den mixtapen. Fordi det er, ja, det høres ut som han snakker...
Ja, utestemmer liksom. Ja, ja, han har veldig lite variasjon. Det som er med, eller broderen sa jævlig, en jævla bra ting om hvordan han opplevde Eminem. Han sa, når jeg setter på Eminem, så føles det som jeg får kjeft. Ja, det er ikke kødd. Det er bare en time med kjeft, liksom. Ja. Og det han snakker om nå, også er jo bare kjeft til nye rappere, at dere gjør det feil, og dere må ikke glemme meg, og det er liksom, det er veldig mye kjeft da, på en måte, i stedet for å bare rappe om fete ting, ja. Så er det liksom diss til for eksempel MGK og, eller Machine Gun Kelly, og alle de der får liksom passe stempla egentlig litt ufortjent da, fordi altså, det er jo ingen av de som egentlig har hatt noe imot M, annet enn at de har liksom prøvd å bli, å bruke han eller datteren hans da, for å på en måte få fame da. Ja. Altså, han er jo, og så er han jo den største hvite artisten signet av Drake, sånn, så det er sånn, jeg tror de fleste hvite rappere som blower opp der, jeg vet da faen, ja, det virker som de føler at de må prøve å kaste noe subliminals inn eller noe. Ja, ja, det er rart det der, akkurat, sånn er det ingen andre, det er bare hva hvite gjør, jeg skjønner ikke hvorfor man gjør det, men en gang man er en hvit rapper, så skal man bli sammenlignet med Eminem, ja, altså, akkurat som det har noen ting å si. Ja, det er jævla irriterende, altså. Så det er vel det som skjedde med Machine Gun Kelly, at han ble hele tiden sammenlignet med Eminem. De hadde... Blacket, han har ikke han blitt sånn der pop rock greie. Jeg tror han har blitt sammen med hun der dama i Transformers, Megan Fox eller noe sånt nå. Og så går han rundt med sånn man-bun, og blitt, han er jo blitt skuespiller, og all creds til det. Jeg digger folk som får penger, men det er jo ikke hiphop lenger da, på en måte. Nei, jeg skal dreve ikke å høre det på han uansett før, men ja. Han hadde en bra disse-låt til Eminem, og der stoppet det. Der ble jeg faktisk litt overrasket på en positiv... Han, jeg vil jo nesten si han vant den da, det er fælt å si det, altså, for jeg er jo Eminem-fan, og jeg synes jo han er jævla døv, men han lagde en bedre låt, synes jeg. Ja, han gjorde faktisk det, låta var lettest. Ja, han står der og spiser havregryn på låta, den skulle jeg ønske vi kunne dratt inn her nå, men da hadde vi mistet hele YouTube-klippet vårt, for at det er copyright-greier. Men faen, vi må tilbake igjen litt til deg og til dine historier. Du har jo liksom... Du rapper jo mye om livet ditt og ting som har skjedd i livet ditt, og så har du også nevnt at du har sittet inne i Nederland og sånn, men hvor lenge har du da sittet inne til sammen i livet ditt da, Donny? Sittet 6 år til sammen. Det er ganske mye, du er ikke så gammel, eller? Nei, 31. 31, ikke sant? Så store deler av ditt voksne liv har du sittet i da. Yes, har det. Hva er det du har sittet i for deg? Er det noe jeg kan spørre om? Nei, jeg vil helst ikke komme. Nei, jo, da er du gjerne her. Jeg sitter for medvirkning til Gullsmøra, medvirkning til kidnapping, grov legemsbeskadigelse, kjøp og salg av narkotika. Det høres ut som en film i seg selv, mye av det der da, men livet ditt på den tiden, når det var på sitt verste, var det litt som en film, eller er det ikke sånn? Da snakker jeg for oss utenfra, som på en måte har lyst til å bare høre om hvordan en sånn type dag i livet ditt. Jeg kan si det sånn her i hvert fall. I hvert fall fengsel, det er ikke sånn på film. Det er dritkjedelig, mann. Hvis ikke du trives med deg selv, så burde du ikke bli kriminell, ass. Fordi det er det er mye dødtid, ass. Ja. Mye dødtid. Men sånn på ditt aller verste, når du hadde flest cases gående på deg og sånt, og hvordan var det en dag i livet ditt da? Stod du opp og hadde noia, eller bare, eller hvis du skjønner hva jeg mener? Jeg var på rømmen, i hjemlandet i Kosovo, så tok jeg var ikke etterlyst av Interpol. Nei. Så jeg fløy til Sverige, så kjørte jeg inn til Norge derfra, så bodde jeg, av alle steder, så bodde jeg hos Ovo di på Alnabru. Mm. Mens jeg var på rømmen, liksom. Det er sykeste stedet å gjemme seg. In plain sight, da. Ja. Det verste er at det var rassier der flere ganger, og jeg bare sklei rett gjennom sprekkene hver gang, liksom. De kan ikke ha sett på bildet så godt, da, når det har vært etterlyst.
Og så nei, det var egentlig fra jeg sto opp, så, ja. Så bare, men var det sånn at du hadde i bakhuet at shit, nå må jeg bare holde meg under radaren, eller, var du, eller gjorde du fortsatt stupid shit når du på en måte hadde det med deg i tillegg? Nei, det var vel det siste jeg ga egentlig ganske faen. Jeg gjorde det. Jeg visste at jeg skulle inn og zone en fireårsdom, skjønner du? Så, og jeg visste at det ikke kommer til å være noe kule med meg angående besøk og sånne ting. Så tenkte bare å fornyte friheten så lenge. Ja. Men tror du, sånn som i Norge da, så er det sånn når du blir dømt for noe da, så tar det lang tid før du må inn og zone. Tror du det gjør at folk tenker, fuck det her, altså, nå skal jeg snart inn om et halvt år, nå skal jeg bare gjøre alt jeg kan og bare gi faen, for jeg må zone allikevel. Tror du den soningskøen gjør at de som er ute og sykler, drar ut og sykler litt ekstra liksom? Ja, det skal ikke se bort ifra det. Men de får jo, hvis de blir tatt for de sakene, så får de jo, hva heter det for noe, de får jo nye saker på seg. Da. Selvfølgelig, det blir jo lengre soning da, men det er ikke så, man gir jo litt faen, for man vet liksom, fuck, jeg må inn her likevel, kanskje to år liksom. Selvfølgelig. Men ja, du har jo folk som gjør ting om vinteren, som ikke har noe sted å bo, som, ja. Bare for å ha et sted å være, liksom, ja. I fengsel. Ja, ganske fucka opplegg egentlig, det norske fengselssystemet, men det kunne vel vært verre også da, hvis du sammenligner med andre land. Fasilitetsmessig så er det ikke noe å klage på i det hele tatt, liksom. Nei. Men betjentene noen steder er, ja. Det er noen assholes. Ja, mildt sagt, ass. Hvilket fengsel er det beste å sone i Norge, og hvem er det verste? Ringerike er verst. Ringerike er verste? Ja. Skien og Froland er de, best, kanskje. Ja, de er bra. Ja. Ja. Er det på grunn av fasilitetene og sånn? Fasilitetene og betjentene er litt mer hva skal man si, litt mer samarbeidsvillig. Det er liksom litt lettere å få til ting. På Ringerike, så det er en familiebedrift. Det er sånn, får du dårlig... Kommer det en clinch med en betjent, så hater alle dem. Ja, det kan jeg se for meg. Da havner søknaden dine nederst i bunken hver jævla gang, liksom. Ja. Så ringer ikke uten tvil. Han er Isso, vet du. Du vet kanskje hvem det er, han Larvikskaren som har podcast. Har du vært på podcasten hans, forresten? Ja, jeg skal dit igjen. Du skal, ja, konge da. Han pleier alltid å spørre folk, det synes jeg er et ganske fett spørsmål, så jeg skal stjæle hans spørsmål da. Han spør alltid folk, hva er det nærmeste du har vært å dæve, liksom? Og da kan jeg spørre deg det samme. Ja, shit, man, jeg har vært par ganger, altså. Raimond Torkelsen, God bless the dead, han... dro meg ned så jeg ikke fikk hodet mitt blåst av med en 45. Det er sjukt. En gang. Og så har jeg blitt skutt på en gang i Oslo. Men jeg tror ikke det var, jeg tror de trodde jeg var en annen. Ok. Og det var bare, ei, pam, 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 og jeg løp og de kjørte, så... ja, det er de to gangene der, ja. Så jeg har noen grove bilulykker og sånn, men forhold til det der, så er det ikke det. Ja, bilulykker er sånn der. Det... De fleste har vært i en bilulykke, har du ikke? Jo, i hvert fall på en eller annen måte. Altså, jeg har ikke snurret eller vært holdt på å dæve sånn, da, men... Nei, jeg har holdt på å gå skikkelig til helvete, men det der som Raimond redda meg fra, det var jo, jeg vet ikke om du husker det, den skiteepisoden som vi hadde på togstasjonen. Jo, det tror jeg faktisk, jo, stemmer det, det var deg. Ja. Ja, det er nedtur da. Ja. Raimond var jo egentlig en kompis av meg også, egentlig. Ja, det var av de eldre gutta så var det han eneste som vi liksom... som hang med liksom. Ja, som vi hang med fast da, som han var som en av oss da. Så,
Han var fet han, altså jeg trente litt kampsport med han på slutten siste året hans. Veldig bra kar. Ja, det kom veldig som en overraskelse på alle, så rest in peace til Raymond Torkelsen, det ja, var en fin fyr. Ja, altså, rest in peace til Raymond Torkelsen, altså. Ja, altså, dypt savnet. Skikkelig altså. Altså. Ja. Ja, ja, fy faen, men vi får prate litt mer om den tapen din, den er ute 4. februar. 3. 3. februar. 3. Ja, ja. Og da kommer den på alle plattformer? Alle streamingtjenester. Ja, alle streamingtjenester. Og så lurer jeg på om jeg skal presse opp noen vinyler til den. Jeg lurer på det. Ja, det kan bli jævla fett da. Det er jo folk i vårt miljø som hører på vinyl enda. Ja, folk. Er du gjerne? Det er jo folk fucker. Folk har begynt å fucke skikkelig med det, så... Ja. Så, ja. Broderen har masse vinyl. Jeg har masse vinyl også, altså. Faktisk. Jeg har noe sjeldne shit fra Apollo og sånn i år 1999 og 2000 og de der, så har jeg Opaque, såpass, ja. Tommy T-greiene. Jeg har masse vinyl, ja, men jeg har bare ikke platespiller lenger. Nå kjøper jeg en 12-tid. Ja. Er det noen musikkvideoer planlagt for noen av låtene på tapen, eller? Ja, kommer nok til å lage video til hvert fall 3 eller 4 av låtene. Ja. Den med Johnny Onkel P kommer det nok til å bli video av. Flyter blir det nok video av. Deg blir det nok video av. Glemmer jeg. Og 50K, den med Blue, den, ja, stemmer. Også, den også må det bli video av. Jeg så den der 50K, den toppa listene dine nå på Spotify. På, ja, Blue er jo... Jeg må gi creds til Blue der, altså. Jeg forventet ikke at han skulle gå så hardt, altså. Da hadde jeg skrivet om verset mitt, altså. Ja, jeg synes han leverte et jævla fett vers. Jeg hadde aldri hørt noe av han i det hele tatt. Jeg har hørt, du nevner han vel på Valai, gjør ikke det? Jo. Ja, ja. Så er det en Sandefjordsdud, eller? Ja. Ja, kult. Men det er to Blue. Er det det, ja? Ja, han ene er broren min. Mhm. Og han her er kompis som rapper. Ja, stemmer. Så begge er Blue, ja. Så det er lett at det blir... Ja, så han i Valahi er ikke samme Blue som han du rapper med nå? Nei, men det er greit at vi får skille det. For jeg er sånn, jeg har hørt så mye på mye av tracksa nå at de sitter litt sånn halvveis uten at noen av dem. Ja. Og spesielt Valahi, da, for den har jeg liksom pumpet i mange år, hvis du skjønner med det. Den blir jeg ikke kvitt, liksom. Men hvor er det folk kan følge deg på sosiale medier og noe sånt da, Donny? Instagram. Donny Mula på Instagram. Snapchat. Egentlig de fleste steder Twitter, ikke TikTok. Der er det noen som driver og rapporterer meg hele tiden, så de sperrer kontoene mine hele jævla tiden. Det høres ut som noen mannegrupper shit da. Det er sånn som skjer med oss hele tiden. Jeg gjør jo ingenting der. Det er ganske spesielt. Det har vært fett å ha deg på TikTok med dager av innspillinger i studio og sånt da. Folk digga det, ja. Jeg lover det. Ja, ja. Folk digga det. Bare å gjenopprette de kontoene der, altså. Ja, altså. Så. Nei, da, men da har vi nesten holdt på en time, Donny, så jeg skal la dere få lov til å dra videre og så jobbe litt. Og, du har jo holdt på i flere dager allerede å jobbe. Ja, man er tilbake til studio nå. Ja. Men til kvelden så blir det natta. Da er det natta med kids og sånt. Yes. Ja. Jeg, i hvert fall tusen takk for at du kom på podcasten, Donny. Ja, takk for at jeg fikk komme. Ja, og til alle dere som hører på, det er bare å sjekke ut Donny Mula på Spotify. Og han er, som han sa, han er på YouTube også. Har ikke du din egen kanal? Jo, Donny Mula, subscribe, kommer nye videoer der, ny mixtape 3. februar, så ja, bare stay tuned. Helt konge. Da sier vi takk for oss fra Mannegruppa 8i Studio. Også, takk for meg. Ja, kult at du ville komme, Donny. Tusen takk. Mannegruppa 8i, Mannegruppa 8i, Mannegruppa 8i, Mannegruppa 8i, Mannegruppa 8i, Mannegruppa 8i, Mannegruppa 8i.